norske favorittene. Det ser bra ut. Det er en gang. Super, det er bra. Taking 2 or 3 meters already in the start. Svensk leder som har start her. Stadion er rigget langt fremme. Se, kommer ut av skogen. Ja, der er det norsk ledelse faktisk. Grønnevigen har kontroll her, det er bra. Gøystad også har los på medalje. Det er bra, det skal vi gjøre, Sverige! En ledelig på, så Gøystad åpner parten. Er det så bra, det er bra, så bra! Grønnevigen har ledelsen fortsatt, det er veldig bra. En luke, oi herlig. Det har faktisk fått en bra luke. Holder vi bare kamera her. Løster av fjerdeplassen. Det er skikkelig gøy. Takker ned i her, rett med siden av meg. Mye skog, det er ikke en golfbane etter. Det trives nå Grønnevig på. Veldig bra. Det kan være gullvinner vi ser. Det skal jeg hanke hele dagen. Fjellig oppe på sølvplasset, ja. Litt bak trærne. Nei, sølv, bronse. Bronse. Bronse nå. Bronse på femte. Se så langt bak. Se så langt. Inte plass nye. Ja, det går starkast hela fältet, Olle. Kom igjen nu. Kom igjen, Rick. Kom igjen. Kom igjen, kom igjen, Staffan. Vigitet, ja, det var virker sterk. Kommer svensken ut av skogen. Det er bra, ja. Kom igjen nå. Ser ut som de to første plassene er klare. Er det verdt å vente på? Et lite klipp i oppe ved. Vi kan ha kontroll på bronsen her. Det ser bra ut. Det ser veldig bra ut, og kommer fløst av. Danske skjønner at her kan det bli tøft å ta medalje. Hvis det har los på dine skogen her nå. Jeg håper vi årets nordiske mester i Terengløv kommer, Jan Grønnevig. Vi er på siste runden nå. Har et godt forsvar til David Nilsson. Dette gir ikke Jan fra seg, helt sikkert. Dette har han kontroll på. Spennende å se bronsen. Se ut. Har han tro på Fløystad. Det er Hedvig Fløystad, den danske.
rimelig sikker på noen sponsor. Nei, vi er ikke klar etter. Det var... Ja, det er ikke mye. Ikke stilstudier for mester. Meter, meters in front of Daniel Nilsson. Lige nordisk mester. Første mesterskapet i nordisk regn. Ja, det var fantastisk. Harald Grønnevig, Norway. Nordic champion in front of Daniel Nilsson, Sweden. Looking strong all the way to the finish line. And it will be a tough fight. Marius Medvig from Norway. In the lead out on the last 100 meters. Well, Mikkel Dahl-Jensson. And it will be two Norwegians. Marius Medvig in front of Mikkel Dahl-Jensson. And Hans Christian Frøystad gave us a try out on the last lap, but had to give them 100 meters in the end. This is our local guy from Grimstad. Coming in. Fifth, Korbe and Ole Vallereng. The first finish runner, 22, Jarko Jerpenjeve and Jon Forsnak. And Erik Ramstad is the last finisher from the Norwegian team. Number 18 is Simon Jørn Hansen in front of number 6, Gabriel Steffensen. And Bjørnar Lillefosse running for Norway. We have 24, Tapio Reitinen. Number 5 is Stefan Ek. And number 19, Andreas Lommer. And Andreas Lommer is the first. We have a local runner, Alexander Nilsson from Møllendal, in front of Archie Castile from Sporvegan. And number 3, Andreas Åvall from Sweden, is sprinting in front of Sigurd Sjeseth from Norway. And on the second place, David Nilsson. It was a hard struggle with today's winner, Ørjan Grønnevig. As you saw, Ørjan was fighting in front from round number 2 and took the race 2 laps to go. Norway with the points 1, 3 and 5 and 6, Ørjan Grønnevig, Marius Medvig, Hans Christian Fløystad and Tom Erling Korbe. Og nå ser jeg ingen finne her igjen, så da kan jeg snakke litt norsk her. Da får vi takke. Der har vi også Fløystad, ja. Da har vi med henne. Og Rigestad i forrige. Ja, det var spesielt før da, men det var masse snø, så jeg følte jo at det gikk forvaskende greit. Er du fornøyd med resultatet? Ja, selvfølgelig. Du fikk jo gull, så jeg skal være fornøyd med det. To gull. Ja, du ledet jo hele veien, egentlig, nesten helt fra start. Var det taktikken din, eller? Ja, taktikken var åpnet hardt, ja. For det sprang EM i Ungarn en gang, nok så det likt før. Så jeg har litt erfaring der med å springe åpnet hardt, og ikke synke ned i snøen før. Det fungerte veldig bra. Hva skjer videre nå? Nei, nå er det EM om 4 uker, så det er vel det jeg satser på at jeg blir tatt ut nå til EM for lag i Italia, så det blir spennende det. Du skal leve med seieren og lykke til. Ja, tusen takk. Nå hang vi oss på NRK her. Hva er målet i Italia da? Nei, jeg har lyst til å gjøre det veldig bra der.
satser jo bare å gå inn topp 20, så satser vi mest på lag da. Hva er ambisjonene, lagambisjonene da, er det? Nei, vi må prøve å nærme oss en medalje etter hvert, det er jo det som er planen. Ja. Det er jo tøft med Frankrike og Tyrkia og Spania, så, men jeg tror vi har god sjanse der altså. Ja. Lykke til, ja, til. Vi kan følge deg i Italia, har vi. Ja, tusen takk.